2019. All rusbehandling er bortkastet hvis man ikke har et tilbud om ettervern, det sier Arild Knudsen i Foreningen for human narkotikapolitikk. Han raser over at Fredrikstad kommune har gjort en faglig vurdering på at ettervernet skal legges ned for å spare penger. Og vi kan jo ikke ha det sånn at kommuneapparatet bare legger til rette for aktiv rusbruk og ikke tilbyr noen rusfrie steder. For da tar du fra tilbudet fra de som vil greie seg uten medisin, og de som har lyst til å bli helt rusfri. Det henger ikke på greip, og det er et fullstendig utakt med alle ruspolitiske føringer og rusfaglige føringer i vårt land. Den alvorlige ulykken ved Gatedalen miljøanlegg i Sarpsborg. Ettervernet til tidligere narkomane i Fredrikstad bør legges ned. Det har rustjenesten kommet frem til etter en faglig vurdering. Dermed vil 25 rusmisbrukere stå uten tilbud. Politikerne vil ha siste ord, men kassa er tom. Vi har 419 signaturer hittil på underskriftskampanjen min. Det er også folk fra hele landet som har underskrevet her. Det er ikke bare folk fra Fredrikstad. Han kjemper mot nedleggelse av ettervernet til tidligere rusmisbrukere på sosiale medier. Selv har 36-åringen vært rusfri i 1,5 år, og det takker han ettervernet for. Nå frykter han for sin egen fremtid. Da må jeg jo ta kampen alene, det vil bli hardt. Rustjenesten i Fredrikstad kommune skal spare 1 million kroner, og politikere, ansatte og brukere har fått beskjed om at det er ettervernet som får svi. Men ikke uten politisk behandling. Jeg mener nå at vi i hvert fall må se på det politisk i forhold til den totale budsjetthandlingsrommet vi har. Og da synes jeg for eksempel at når jeg har satt av bortimot 1,7 millioner kroner til å vurdere eller jobbe med konkurranseutsetting, så tror jeg vi kan heller bruke de pengene på ettervern. Innen vår seksjon så har jo dette utvalget da myndighet til å flytte på penger. Så det kan være en mulighet. Han har vært rusfri i 3 år. Og håper politikerne klarer å holde døren åpen i fremtiden. Det har betydd helt utrolig med dette mye for meg, og det at de skal legge ned noe, og at ikke både jeg og andre har noe, men at det går til og føler den tryggheten, det synes jeg er kjempevondt.